Da leser vi teksten, Apostelgjerningene 8, vers 1-25. Og Saulus var enig i at Stefanus ble drept, og på den tiden oppstod en stor forfølgelse mot menigheten som var i Jerusalem. Og alle sammen, bortsett fra apostlene, ble spredt utover områdene Judea og Samaria. Og gudfryktige menn begravde Stefanus, og de holdt en stor dødsklage over ham. Men Saulus plaget menigheten, for han gikk inn i hus etter hus, dro ut menn og kvinner og fikk dem fengslet. De som ble spredt utover, gikk nå omkring og forkynte ordet. Philip dro da ned til byen Samaria og forkynte Kristus for dem. Og i de store folkeskarene aktet enhver på alt det som ble talt av Philip, da de hørte og så de tegnene han gjorde. For urene ånder ropte med høy røst og for ut av mange som var besatt, og mange som var vannføre og lamme ble helbredet, og det ble stor glede i byen. Men det var en mann der som het Simon, som tidligere hadde drevet med trolldom i byen og skapt undring hos folket i Samaria. Han hadde gitt seg ut for å være noe stort. Alle ga akt på ham fra den minste til den største, og de sa, «Denne er den store Guds kraft.» Og de hørte på ham fordi han hadde forundret dem med sine trolldommer i lang tid. Men da de trodde Philip, som forkynte det som hører Guds rike, og som hører til Guds rike og Jesu Kristi navn, ble både menn og kvinner døpt. Da kom også Simon selv til troen, og da han var blitt døpt, holdt han seg sammen med Philip, og han ble meget forundret da han så de kraftige gjerningene og tegnene som ble gjort. Da apostlene som var i Jerusalem hørte at Samaria hadde tatt imot Guds ord, sendte de Peter og Johannes til dem. Da de var kommet ned, ba de for dem så de skulle få den hellige ånd. For ennå var han ikke falt på noen av dem. De var bare blitt døpt til Herren Jesu navn. Så la de hendene på dem, og de fikk den hellige ånd. Men da Simon så at den hellige ånd ble gitt ved apostlenes håndspåleggelse, kom han og tilbød dem penger og sa, «Gi også meg denne kraften, slik at den jeg legger hendene på får den hellige ånd.» Men Peter sa til ham, «Måtte bare pengene dine gå fortapt sammen med deg, siden du tenkte at Guds gave kunne kjøpes for penger. Du har hverken del eller arv i dette ordet, for ditt hjerte er ikke oppriktig i Guds øyne. Omvend deg derfor fra denne din ondskap, og be Gud om at ditt hjertes onde tanke kanskje kan bli deg tilgitt. For jeg ser at du er forgiftet av bitterhet og bundet av urettferdighet.» Da svarte Simon og sa, «Be til Herren for meg, så ikke noe av det dere har talt om skal komme over meg.» Da de nå hadde vitnet og forkynt Herrens ord, vendte de tilbake til Jerusalem, og de forkynte evangeliet i mange av samaritanernes landsbyer. Jeg har en venn som tidligere har slet en del med alkohol. Og han var ikke alkoholiker eller noe sånt, men ja, følte ikke at han klarte å kontrollere seg. Og i den tiden når han slet med det, så var han også spesielt interessert i kristne tro, og spesielt interessert også i å komme på møte. Da var det noe som han virkelig var mer interessert i. Og så gikk tiden, og så fikk han mer kontroll over det. Det ble ikke det samme problemet lenger, det med alkoholen. Og så ble han heller ikke like interessert i å gå på møte. Og kanskje kjenner dere noen som har vært interessert før, vært interessert, ville kommet på møte, vært mer interessert enn kristen tro. Kanskje kjenner dere noen som før til og med har bekjent seg som kristne, nå ikke gjør det. De fleste av oss gjør nok sikkert det.
Og når en opplever det, enten folk som bare er interesserte for en viss tid, og så mister de litt interessen, eller folk som virkelig har bekjent seg som kristne for en viss tid, og så slutter de å holde fast ved bekjennelsen, så kan en også lure på, hvorfor er det sånn? Hva var grunnen til den interessen først, den bekjennelsen kanskje først, som nå er gått vekk? Hvorfor er det egentlig sånn? Og da vil jeg at vi skal se litt på i dag, en mulig grunn for hvorfor det kan være sånn for en del mennesker, ut fra teksten vår i Apostelen 8. Hvis vi ser først på de første versene i kapittel 8, så leser vi der, relatert til det som har skjedd i kapittel 7. Da har vi jo hatt om Stefanus som ble drept, en rettferdig mann, og så leser vi oss en, Saulus samtykte i mordet på han, og det som skjedde med Stefanus, det er egentlig bare en start på noe mer. Jo, det er en start på en større forfølgelse som skjer der. De kristne, som har blitt ganske mange i Jerusalem, der blir nå forfølt på en sånn måte at alle, utenom apostlene, lederne i menigheten, det ble spredt utover bygdene i Judea og Samaria, står det. Så det er det første som vi leser om i de aller første versene, vi leser spesielt om Saulus, som holder på å herje med menigheten. Og da tror jeg at vi kan lære litt, og når vi ser dette her, at det sprer ut en forfølgelse her i menigheten. Noe som på ingen måte kan være en kjekk opplevelse, som må være utrolig hardt oppleve en sånn type forfølgelse. Du kan se for deg en Saulus, en virkelig nyskjær jøde, som holder på å slepe kristne ut av heimene deres for å sette det i fengsel. Hvis jeg er livredde også for at det samme skal skje med deg som har skjedd også med Stefanus, etterpå at han blir drept for troen sin, at han ikke bare blir kastet i fengsel, men til og med drept. Men nettopp da at det ble forfølt, at det ble spredt utover, at det ikke bare kunne bo fredelig i Jerusalem, var faktisk en utrolig mulighet også. Sånn, her ser vi et godt eksempel på der motgang, noe som oppleves som hardt, som oppleves som negativt, egentlig kan være en positiv greie på mange måter. Det er noe som Gud bruker til framgang for sitt rike. Fordi hva skjer? Jo, det blir spredt utover Samaria og Judea. Og så er det også en start på misjonen som går utover mer enn bare Jerusalem. Hvis vi husker tilbake til kapittel 1, vers 8 i apostelgjerningene, så er det på mange måter et veldig sentralt vers for apostelgjerningene i kapittel 1, vers 8, der Jesus sier til apostlene: men dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner, både i Jerusalem og hele Judea og Samaria og like til jordens ender. Så nå skjer det at det ikke bare er hans vitne i Jerusalem, men også i Judea og Samaria, og etter hvert videre også til jordens ende. Så det er starten på det, en forfølgelse. Så det kan være oppmuntrende for oss å tenke på at når vanskelige ting skjer, det kan være kanskje ikke at vi opplever den fysiske forfølgelsen som de opplevde, men vi kan oppleve spott, vi kan oppleve vanskelige ting. Så skal ikke vi bare resignere og tenke at nå skjer alt det verste som kan skje, og det er på en måte ikke noe særlig håp, men nettopp der kan Gud virkelig virke i det som er hardt, det som oppleves veldig vanskelig også. Ok, så vi ser at det blir spredt til blant annet Samaria, og videre da vi leser om fra vers 4, vi ser at de som ble spredt, der er stående og forkynte evangeliets ord, og så fra vers 5 av så møter vi på en som forfatteren Lukas her bruker litt mer tid på, det er Philip. Philip, han har vi lest om i kapittel 6, det er en av de som blir valgt til som diakon. Tydeligvis ikke bare en diakon som gjør de praktiske tingene, men også en diakon som reiser rundt som en slags evangelist, som reiser rundt og forkynner. For han er ganske stor fokus i kapittel 8. Både i tilfellet her, med trollmannen Simon, som vi skal se på snart,
men også i møte med den etiopiske hoffmann. Og hvor er det han forkynner? Jo, han forkynner i en by i Samaria. Og Samaria, hvor var det? Jo, det var mellom Judea og Galilea. Så det er på en måte et område i Israel. Og det var ikke et hva som helst område. For Samaria, det var buset av samaritanerne. Dere kjenner til lignelsen om den barmhjertige samaritan. Og samaritanerne, det var et slags blandingsfolk. Et folk som deres forfedre, det var opprinnelig jøder, som hadde gifta seg med hedningfolk. Så var det et slags blandingsfolk som ble satt ned på av jøderne, som var på mange måter i konflikt med jøderne. Det var veldig spenninger der. Det er ikke gode relasjoner til hverandre. Fordi jøderne tenkte at samaritanerne, de er ikke et ekte Guds folk. Og det var også, ikke bare med tanke på etnisitet, men også tanken på teologien, hva de egentlig trodde på. Det var også forskjell i teologien mellom samaritanerne og jøderne også. Så det en resonerte der, det er et folk som blir satt ned på mange måter av jøderne. Men kanskje er det også Philip den rette til å starte evangelisere der. For Philip, han er ikke en jøde, sånn som så mange andre i den første menigheten. Han er en hellenist, han er en greker. Kanskje var det også lettere på en måte for han å komme ned der og forkynne. Og samtidig som samaritanerne, selv om de var et blandingsfolk, og det var veldig konflikt med jødene, så hadde de nok likevel blitt ganske godt forberedt for det budskapet som Philip kom med når han forkynte. De var forberedt i hvert fall på to måter. For det første, forberedt på den måten at de hadde en forventning til en slags messiaskikkelse som skulle komme. Da hadde de også som samaritanere, selv om de ikke trodde på alt i det gamle testamentet på samme måte som jødene. Så de var forberedt på en måte for messias, og så var de også forberedt, mest sannsynlig også gjennom at døperen Johannes og Jesus også virket i de traktene. Da kan du lese om i Johannes 3 og Johannes 4. En leser om Johannes som døper i det området der. Og en leser også om Jesus som dere kjenner til, møter kvinner ved brønn der i en by i Samaria. Så en del av dem var nok forberedt litt også på budskapet. Det var folk der som hadde virket i det området før. Og så tror jeg nettopp da med samaritanerne at dette er i Samaria, det til samaritanerne går til, da kan det også være med å hjelpe oss til å forstå den teksten litt bedre. Fordi jeg vet ikke om dere la merke til når Martin las teksten. Fra vers 14 til vers 17 så står det noe som vi kanskje biter oss litt merke, som vi kanskje vil først tenke at dette her er ganske spesielt. For da ser vi da at fra vers 14 av at apostlene sender Peter og Johannes til dem, de som da har kommet til tro etter at Philip har forkynt. Og vers 15, de kom der ned, de ba for dem at de måtte få den hellige ånd. For ånden var enda ikke falt på noen av dem, de var bare døpt til Herren Jesu navn. Nå la de hendene på dem, og de fikk den hellige ånd, leser vi. Hvorfor kan det være sånn? Hvorfor kan det være sånn at de allerede har trodd, de har blitt døpt, de har ikke fått den hellige ånd? Det bryter på mange måter med hvordan vi fort tenker om det å få den hellige ånd. Efeserne 1, for eksempel, det står om at den har fått ånd ved true. Hvordan henger dette egentlig sammen? Er dette et godt eksempel på en slags second blessing, at en først må tro, og så blir han døpt, og så etter da så må han få lagt henne på seg av noen ledere eller sånt, og så skal de gi deg den hellige ånd. Er det da dette her skal vise oss at vi på en måte må innføre en slags ny praksis nå? Jeg tror at nettopp da at det var samaritanerne som Philip forkynte til, kan gi en god forklaring på dette her. En ting er at dette her er et tilfelle som vi ikke ser så veldig ofte ellers i Bibelen, når vi ser at brevene snakker om at han har fått den hellige ånd ved true. Men her virker det som det er noe spesielt. Og
Vi vet at det var et veldig dårlig forhold mellom samaritanerne og jødene. Og jeg tror en mulig forklaring på det, uten at jeg skal si det som en autoritativ forklaring, dere får ta med en klype salt, men kanskje kan nettopp da forklare det noe, at Gud ville at det var noen jøder som skulle være deg som ga den hellige ånd til samaritanerne, og for å unngå spenninger blant de første kristne mellom samaritanerne og jødene som trodde på Jesus som Messias. Kanskje kan det være en måte som Gud gjorde det på for å føre de to folkegruppene sammen. Vi vet at evangeliet mente også at det er forkynnelse av fred, og fred mellom Gud og menneske, men også fred mellom mennesker, mellom folkegrupper, mellom på tvers av etnisitet. Og Gud ønsker at det skal være en harmoni der mellom alle som tror på tvers av etnisitet, enten han er samaritaner, jøde, greker, nordmenn og så videre. Kanskje kan det være en måte Gud gjorde det på, at det skulle være gjennom noen jøder som var apostler, og som skulle legge hendene på dem sånn at det fikk den hellige ånd. Jeg vet ikke, det er i hvert fall en mulig forklaring, og vi ser ikke at det er ofte videre i Bibelen i hvert fall, men vi ser det i den første tiden her, at det er noe som skjer. Det kan være en mulig forklaring på det. Og så vil jeg at vi skal se litt videre i teksten vår, eller egentlig tilbake igjen i forhold til hva vi så på, men fra vers 9 i Apostlene 8, så møter vi en mann, Simon, som har drevet mye med trolldom. Han er en av de som virker i Samaria, som reiste rundt der i ulike byer, tydeligvis. En av de, han har drevet mye med trolldom, og vi leser i vers 10, han hadde utrolig autoritet, store, små, lyttet til ham. Det gikk til og med så langt at de sa at han er Guds kraft, som kalles den store. Og det er en del ting som tyder på at samaritanerne, det var ikke bare noe galt i teologien på en måte sånn, men også med at de kombinerte både en viss tro på det gamle testamentet, og de trodde det var paksfolket til Gud, og samtidig så var det en åpenhet der for trollmenn til meg. Det ser vi. Og han hadde satt deg i undring ved sine trolldomskunstene. Og da skal vi kanskje trodde at når Philip her kommer og forkynner til dem, og en ser at Philip han ikke bare forkynner, men fra vers 7, eller fra vers 6 og vers 7, så ser vi at det blir gjort tegn ved Philip sine hender også. Mange som hadde uren åndene, de får ut av dem, med høye skrik. Mange vannfører og lamme ble helbredet. Så Philip, han kom ikke bare og forkynte evangeliet for dem, men han gjorde også store ting. Og så kan vi se for oss Simon, en annen som har gjort mange store ting ved hjelp av magi. Han lyttet til det der, han ser det der. På en måte skulle vi kanskje trodd at han ville bare avvise det. Han så dette som en trussel. Her kom det en ny konkurrent, en annen som også kunne gjøre mange store tegn. Og så kunne han se det som en virkelig trussel mot sin virksomhet. Litt på samme måte som vi ser i Apostlene 19, der det er enkelte i Efesus som reagerer veldig negativt, fordi at de ser på apostlenes forkynnelse som en slags trussel mot deres religionsutøvelse, og da de tjener penger på, og da de får makt av. Sånn kunne vi også tenkt at gjerne Simon fort ville reagert. Men det gjør han ikke. Vi ser han trur, og han blir døpt i vers 13. Han holdt seg stadig til Philip. Han var ute av seg av undring, da han så det tegn, de store undergjerningene som ble gjort. Så han blir fascinert av det som skjer her ved Philip sine hender. Men da vi ser videre, som vi har lest, fra vers 20 av og videre, så ser vi at på tross av det, at han blir karakterisert som en som trodde, en som ble døpt, og en som holdt seg til Philip også, en som virker som han ønsker å være en disippel også, så ser man likevel fra vers 20 av og videre at hans relasjon til Gud er ikke riktig. Han er på det tidspunktet ikke frelst. Og det er jo noe som vi kan bite oss merke i som er ganske spesielt. En som Bibelen selv blir beskrivet som en som tok ved troen, står det. Men han er ikke frelst likevel. Og det er egentlig mye det samme som vi ser blant annet i Johannes 8.
der leser vi også om noen som tok ved truen, noen som virkelig, det står de trodde, og så ikke tilstanden deres riktig allikevel. I vers 31 i Johannes 8 står det, Jesus sa da til de jøder som har kommet til tro på ham, dersom dere blir mitt ord, der er dere sannhet mine disipler, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Og så reagerer de i vers 33, vi er Abrahams ett og aldri vært treller under noen. Hvordan kan du da si dere skal bli fri? Og så hvis vi leser denne teksten videre, så kommer det, altså blir det veldig tydelig at de er egentlig ikke frelst. Vers 44, dere har djevelen til far, og dere vil gjøre etter deres fars lyster, sier Jesus til jødene der. Selv om det blir beskrevet som noen som trodde. Så vi bør ikke bli så overrasket heller over at Bibelen noen gang beskriver mennesker som at de tror, men så tror de egentlig ikke, altså de har ikke en sann tro. Og sånn er det også flere ganger i dag. Mange som også har en bekjennelse av en tro, men det er likevel ikke en sann tro. Så jeg tenker da at Bibelen gir oss de eksemplene i Apostlene 8, Johannes 8, flere andre plasser, da skal vi lære oss noe om hvordan vi skal tenke litt om andre også som bekjenner tro, at det er ikke en automatikk i dag, at da må de ha blitt født på ny, at da må de ha blitt frelst. Vi vet også at det finnes falske bekjennere, og i Bibelgruppa for halvannen veker siden, som en del var med, da snakket vi litt egentlig om det, fra Matteus 13 også, der ser vi det også, når Jesus legger ut om riket, da ser vi Jesus også snakke om folk som virkelig, altså de trodde i begynnelsen, de hadde en bekjennelse, de var interessert i budskapet, men så faller de fra. Så det er noe Bibelen snakker ganske mye om, og det gjelder for oss også å være grunnfestet i det, at det er noe som vi kan forvente også av folk rundt oss. Enkelte vil være interessert først, og så faller den fra med tiden. Og så er det spørsmålet, vi ser at Bibelen snakker på den måten, om folk som har en slags tro, de har en slags bekjennelse i begynnelsen, det er virkelig interessert. Men så faller med deg interessen, så faller de fra. Så kan vi også spørre, hvorfor er det sånn? Hvorfor er det sånn at noen har en slags falsk tro? Hvorfor holder de ikke ved? Hvorfor er de ikke utholdende i den troen? Hva var grunnen her til at Simon i Apostlene 8 først trodde han ble døpt, og så ser vi senere at han var egentlig ikke frelst? Hva er grunnen til det? Var det en feil av Philip her? Var det at, vi leser tidligere i vers 6 og vers 7 på sin 8, at Philip han gjorde mange tegner under. Det var dæmoner som ble drevet ut av folk. Det var mange helbredelser som skjedde. Og folk ble glad av det. Folk reagerte virkelig på ikke bare budskapet i evangeliet som han forkynte, men også det som ble gjort, helbredelsene. Da kan vi lure, var det galt av Philip å holde på sånn som han gjorde? Helbredelser, tegner under. Fordi vi ser jo at Simon, i vers 13, midten av vers 13, så er det at han var ute av seg av undring da han så de tegn og de store undergjerningene som ble gjort. Her er han som blir utrolig fascinert av tegn, under, helbredelser. Og vi kan spørre oss, var det noe feil ved det Philip gjorde? Men jeg tror at da Philip gjorde det, det var ingenting feil med det han kom med, at han gjorde tegn under at han helbreder folk. Vi kan kanskje tenke at ja, her er det en som blir fullstendig fascinert av det, en falsk bekjenner. Han blir bare fascinert av noen ytre ting. Og da må løsningen være at vi må ikke ha noe slags helbredelse, ikke noe tegn, ikke noe under. Alt da blir bare en distraksjon fra sannheten. Men jeg tror egentlig ikke det var noe feil Philip gjorde i det tilfellet her. For Philip gjorde egentlig akkurat det samme som Jesus har gjort. Han ikke bare forkynte, han helbredet, han gjorde tegn, han gjorde under. Og videre også, apostlene gjorde det samme. Men vi ser at Simon, feilen ligger hos han. Det er han som blir så utrolig fascinert, og som bruker det på en slags feil måte. Fordi Philip, når han kommer og gjør tegn under helbredelser, så er det egentlig bare en demonstrasjon av hva han egentlig forkynner. Han forkynner evangeliet om riket, og han demonstrerer det også i kraft, sånn som Jesus også tidligere har gjort.
Men Simon, på sin side, han tolker det på en feil måte. Han er en som, i vers 9, vi leser om at han utga seg selv for å være noe stort. Og folket også trodde at han virkelig var noe stort. Han var Guds kraft, trodde de. Og det virker som med Simon at han er en som er stolt. Han er en som ønsker ære av mennesket. Han ønsker å bli sett. Han ønsker makt. Han ønsker oppmerksomhet. Og da får han hos samaritanerne. Og så kommer Philip og forkynner han gir store tegn under. Enda mer enn da Simon har gjort. Og så ser han da som en mulighet. Her er med en som jeg kan lære av. Som gjør at jeg kan få enda mer makt. Jeg kan gjøre enda større tegn og under. Og jeg kan også få, hvis jeg får den makten som Philip har her, som apostlene hadde, så kan jeg også være en som gir andre makt til dette her, til å gjøre sånne store ting. Jeg blir på en måte ressursene, jeg blir kilden til dette her. Så han misbruker det som er skjedd her, for at han selv skal få makt, for at han selv skal få ære. Feilen hans er altså at han er stolt. Så han blir egentlig kristen, han bekjenner troen av en feil grunn, fordi han på en eller annen måte skal få ære, skal få makt, han ser på det som en slags mulighet. Og jeg tror også at hvis vi tenker på 10 år i dag, så er det mange også som kan bli kristen uten at det er av en rett grunn. Altså de kan i hvert fall bekjenne kristendommen, de kan komme til en slags tro uten at det er av en riktig grunn. På samme måte som med Simon der, som gjør det av feil grunn. Det trenger ikke være like tydelig som med Simon at en tar på seg kristendommen for å få spesiell makt, sånn som selvfølgelig enkelte har gjort gjennom kirkehistorien og fortsatt i enkelte kretser. Men kanskje kan det også være av andre grunner som ikke nødvendigvis trenger å være riktige grunner. Jeg vil bare nevne noen eksempler for dere, for at dere skal tenke gjennom litt. Hva er egentlig en riktig grunn for å bli en kristen også? Hva skal vi tenke hvis vi møter på folk på gata, eller på jobb, på skole og sånt, og snakker om en kristen tro? Det kan være interessert. Hvor tid er de motivert av en riktig grunn til å bli kristen? Hvor tid er de motivert av en feil grunn til å bli kristen? Jeg tror det er veldig viktig at vi tenker gjennom det. For det har stor konsekvenser for hvordan vi snakker til deg om deg. Hvis vi tar et eksempel, hvis vi tar to eksempler. En eksempel er en mann som sitter i rullestol og har gjort det hele livet. Han lengter virkelig etter helbredelse. Og han ser på den kristne trua og ser at der er det snakk om helbredelse, det skjer helbredelse. Han ønsker virkelig å bli helbredet. Er det rett? Er det gal motivasjon av han å bli interessert i den kristne tru på grunn av det? På grunn av et ønske, et inderlig ønske om helbredelse? Et annet eksempel. En som ligger på dødsleie skal straks dø og er livredd for døden. Han er livredd for hva som kommer. Og så blir han interessert i den kristne troen, han blir interessert i det kristne budskapet, fordi at der er det snakk om et håp etter døden. Han ønsker ikke den dødsfrykten, han ønsker å bli fri fra dødsfrykten, han ønsker en trygghet, en ro, en fred. Er det feil motivasjon av han, eller er det en riktig motivasjon for hans del? Hva tenker du for din del? Hva tror du, eller hva vil du ha sagt til han? Hva hadde du sagt i det tilfellet her? Hvis du hadde vært på siden av deg, og du skulle på en måte veilede deg, hva hadde du sagt da? Hadde du sagt at, ja, kjempebra, bli kristen, for da kan du bli helbredet, eller for da kan du bli fri fra dødsangst, eller hadde du avvist deg og sagt at, nei, dette her er kjødelige grunner, det er feil grunner, du er bare drevet av feil motivasjon. Hva hadde du gjort? Jeg tror at, den beste måten å forstå dette her på, det er å forstå det. Det er grunnene, eller det er eksemplene som jeg har lagt frem her, som grunner for at folk blir interessert i den kristne tro, og kanskje kan ønske å bli kristne, som ikke er feil i seg selv, men som er veldig mangelfulle i seg selv. Det er ingenting galt i å ønske en helbredelse. Det er helt naturlig. Har du satt i rullestol lenge, er du syk på en eller annen måte? Det er menneskelig naturlig, ikke en kjødelig ting å ønske å bli frisk.
i seg selv. Selvfølgelig, det kan være et ønske som blir altomfattende og dermed feil, men i seg selv er ikke det noe galt. På samme måte med han som ligger på dødsleie, som er så redd for døden, det er ikke unaturlig da, og det er ikke noe feil heller å ønske å ha en fred og ønske å kunne møte døden med fred, med ro. Det i seg selv er ikke noe galt. Og det tror jeg er viktig at vi også tenker gjennom, men det er mangelfullt hvis det er det eneste, hvis det er det eneste motivet, det eneste grunnen for en ønske å bli en kristen. For evangeliet snakker til ulike slags behov som vi mennesker har. Det snakker også til folk som er syke, som har vært syke hele livet, og det snakker om et håp, om en plass der det ikke skal være noe sykdom. Åpenbaringen snakker om bladene på treet som skal være til helse for folkeslaget, at det ikke lenger skal være noe forbannelse. Det er også en del av håpet ved det kristne budskapet. Så et ønske om det er ikke noe feil, men det er noe som evangeliet også er med på å gi. Og da med frykt for døden, som mange kan ha. Evangeliet snakker også til de som har en frykt for døden. Hebreerne 2,15 snakker om Jesus som skulle fri alle dem som har frykt for døden, var i trelldom hele sin livstid. Så evangeliet snakker også til de som frykter døden. Så evangeliet snakker til folk i alle slags situasjoner, med alle slags behov og lengsler og ønsker. Selvfølgelig, noen ganger kan det være kjødelige behov og ønsker og lengsler. Men så lenge det er sanne behov som ikke i seg selv er kjødelige, så er ikke det feil ting i seg selv, men det er bare mangelfullt hvis det er den eneste grunnen til at en ønsker å bli en kristen, til at en blir interessert. Hvis vi tar eksempelet med han venn min som jeg nevnte i begynnelsen også. Han ble ekstra interessert i den kristne tro fordi at han ønsket å bli fri fra alkohol. Han så at han var bunnen av det, han hadde ikke kontroll. Og da ble han mer interessert, for han så at her kunne det kanskje være mulighet til å bli fri gjennom å snakke med kristne og sånne ting. Og det ønsker seg selv å bli fri fra alkohol, det er jo ikke noe vondt ønske. Det er egentlig et kjempegodt ønske. Når folk er bunnet av alkohol, så er det en vond ting. Det er en kjødelig ting. Og da ønsker å bli fri fra det, en god ting. Men det som viste seg i hans liv, var nok mer at det kun var det ønsket. Det var ikke noe mer. En ønsker ikke noe mer enn bare å bli fri fra alkoholen. Så da ble mer den kristne troen en slags middel for å bli fri fra det som bandt den, det som var vanskelig i livet. Augustin, han er kjent for det, og sier det at alle mennesker har en slags tomhet i seg som kun kan bli fylt av Gud. At alle mennesker vil på en eller annen måte føle en slags utilfredshet, en slags tomhet, før Gud fyller det tomrommet. Og C.S. Lewis, han er også kjent for å si det at dersom vi finner oss selv ønsker som denne verden ikke kan tilfredsstille, så er det nok fordi vi er skapt for en annen verden. Og jeg tror at når vi ser på ulike menneskers ønsker, behov, lengsler, som de ikke får møtt, så er det også et skrik. Det er et skrik etter noe mer. Egentlig etter Gud, men så mange vet det ikke, og så mange søker alle slags andre plasser. Men selvfølgelig, i en del tilfeller, så kan det være direkte kjødelige behov og ønsker og lengsler. Sånn som vi ser med Simon. For hans tilfelle så virker det som at han hadde kjødelige ønsker, og så brukte han budskapet som Philip kom med for å på en måte utnytte det, sånn at han kunne få mer makt, så han kunne få mer ære. Så det er også en fare, absolutt. Men hvis vi snakker med andre som kan være interessert i den kristne tro, og som kanskje kan være interessert av sånne forskjellige ting som ikke seg selv er umoralsk. Du kan ønske at en frihet, du kan ønske at håp etter døden, og så videre. Så kan vi også bruke det som en inngangsport for å forkynne evangeliet. Det er noe som vi ikke trenger å på en måte slå ned på meg en gang og si at nei, det er feil motivasjon, og gå til rett på kjernen og sagt at ja, men du burde blitt motivert av dette, og sånt. Men det kan være ting som er behovet deg, som, altså, noe som kan være en inngangsport for at de blir enda mer interessert i budskapet også.
Så da skal vi heller ikke frakte den muligheten. Men når vi har sett på da nå, ulike litt mer feil, eller i hvert fall mangelfulle grunner for å bli kristne, for å bli en troende, hva er da en mer riktig grunn for å bli en kristen? Hva er på en måte det som mangler i de tilfellene, de eksemplene som jeg nevnte her? Hva er det da som virkelig mangler som en grunn for å bli en kristen? Og da vil jeg at vi skal se på, tilbake til teksten vår, Apostlene 8, vers 12. Da skal vi se på nettopp da Philip forkynte. Fordi i vers 12 så leser vi, Philip han forkynte dem evangeliet om Guds rike. Så vi stopper med der nå. Han forkynte de evangeliet om Guds rike. Så da var det da han kom rundt og proklamerte. Hva var det egentlig da? Hva slags evangeliet var det? Hva slags budskap var det om en slags rike? Jo, det samme budskapet som både Jesus og døperen Johannes hadde kommet og proklamert at nå var kommet nær. Det var, hadde proklamert at Guds rike nå var kommet nær, og at folk måtte omvende seg. Det var da budskapet. Det var det rike som manifesterte seg også gjennom nettopp tegn under helbredelser, som vi ser i evangeliene, og som også ser manifesterte seg når Philip forkynte evangeliet om riket. Som viser seg gjennom at det vonde også ble slått ned på, og Guds rike går frem også. Og da riket manifesterte seg også, eller da riket ville også bli fullt realisert, når alt en gang skal bli underlagt Kristus, sånn som Paulus forkynner i 1. Korinterbrev 15. Det er da riket han forkynner om. Et rike som på en måte har hatt sin start nå, som er kommet, men som en dag skal bli fullt ut realisert på jord. Det er alt. Alt er vondt, alt synd. Djevelen skal bli underlagt Kristus, og Kristus skal selv underlegge seg Faderen. Så det var da evangeliet om riket han forkynte. Og jeg vil at vi skal gå til Jesaja 52, vers 7. Der står det noe også om det budskapet, som er det gode budskapet, som også Philip egentlig forkynte. Jesaja 52, vers 7. Rett før der Martin forkynte sist fra Jesaja 53. Og der står det: Hvor fagre er på fjellene hans føtter som kommer med gledesbud, som forkynner fred, som bærer godt budskap, som forkynner frelse, som sier til Sion, din Gud regjerer. Det var da budskapet han kom med et godt budskap og forkynte frelse, mulighet for frelse og fred, fred med Gud, fred med andre mennesker. Og så forkynte han også, din Gud regjerer. Det er ganske spesielt å stå der i sammenheng med det gode budskapet, at Gud regjerer. Men det gir egentlig mening når vi ser at da Philip forkynte var evangeliet den gode nyheten om riket. Så når en også forkynner evangeliet om riket, så forkynner en også om at Gud, han regjerer virkelig. Det er han som regjerer. Du ser vondskapen ute i verden, du ser vondskapen i deg selv, og så får du høre budskapet om Gud regjerer likevel, og Gud skal en dag underlegge alt under seg, alt av vondet. Djevelen, alle ting, skal bli underlagt han. Så det var noe av det rike som han forkynte om til samaritanerne her. Et godt budskap, fred, frelse, og at Gud regjerer. Og så leser vi også i vers 5 i Apostlene 8, at han også forkynte Kristus for det, og i vers 12, at han ikke bare forkynte det evangeliet om Guds rike, men også han forkynte det Jesu Kristi navn. Så hva slags rolle har Kristus, eller Jesu Kristi navn, i dette riket? For her kan det virke som at Philip han forkynte på to ting. Han forkynte evangeliet om Guds rike, og så forkynte han om Kristus. To ting på en måte. Hvordan henger dette sammen? Og det henger veldig godt sammen i det evangeliet han forkynte. Fordi Kristus, gres, betyr den salvede, altså han forkynte de Messias, den ventede. Og den, Messias, han var også en konge. Hvis vi leser i salme 2, så ser vi noe om
sammenhengen mellom Kristus, altså den salvede, og kongen i dette riket som det var et godt budskap om. Salme 2. Vers 2. Jordens konger reiser seg, og fyrste rådslår sammen mot Herren og mot hans salvede. Så her blir Jesus beskrevet også som den salvede. Og så i vers 6 så står det: «Det er jo jeg som har innsatt min konge på Sion, mitt hellige berg.» Så den salvede er også kongen. Det er Kristus, det er Jesus som er kongen i dette riket som han også proklamerte. Det er han som skal underlegge alt det vonde under seg, og til slutt gi riket videre til Faderen. Så han forkynte om en konge. Og det er ikke en hva som helst konge han forkynte om. Det er en konge som ikke er som andre konger. Det er en konge som legger ned livet sitt for de andre. Som tjener på en helt annen måte. Som vi leser i Matteus 20. Der leser vi om den kongen. Og han sier i vers 25: «Dere vet at fyrstene hersker over sine folk, og dere stormenn har makt over dem. Slik skal det ikke være blant dere, men den som vil være stor blant dere, han skal være de andres tjener. Og den som vil være den første blant dere, skal være de andres trell. Like som menneskesønn ikke er kommet for å la seg tjene, men for å selv tjene og gi sitt liv til en løsepenge i mange steder.» Så han er den ekte kongen i dette riket. Han er den kongen som legger ned livet sitt for andre, dør for oss, for at vi også skal gå fri. Så det er en utrolig konge, som også Philip her forkynte om. Det er en konge som ved sin død utsletter vår synd, sånn at vi ikke trenger å frykte for døden, sånn at vi kan ha en ren samvittighet også, ha et rett forhold og fred med Gud, fred med andre mennesker. Og det er også en konge som er så sterk at han står opp igjen fra døden. Og nettopp ved å stå opp igjen fra døden, så viste han at han er sterkere enn døden, sterkere enn det vonde. Han vil en dag komme tilbake igjen og underlegge alt det vonde under seg. Så det er beviset på det. Han vil nok tro når Philip også forkynte Kristus her, så forkynte han også både Jesu død og Jesu oppstandelse også, fordi det er det helt sentrale også i dette evangeliet om riket. For ved sin oppstandelse så viste han seg også som den virkelige kongen, og den som en dag skal komme tilbake. Så derfor er det da som så ofte mangler i mange sine grunner til å bli kristne, kan bli interessert i den kristne tro, fordi en ønsker en slags håp, en ønsker å ikke frykte døden, en ønsker helbredelse, en ønsker også en ren samvittighet. En ønsker så mange ting som ikke seg selv trenger å være noe umoralsk, noe feil. Det kan være gode grunner. Problemet er at en leter feil plasser, og en ser ikke til Guds rike, Jesu død og oppstandelse, som det helt sentrale, som alt det andre kviler på, som alt springer ut fra. Grunnen til at vi kan ønske å ha håp om helbredelse, grunnen til at vi kan ha et håp om fullstendige rette relasjoner med andre mennesker og med Gud, at vi kan ha håp om, og at vi ikke trenger å ha dårlig samvittighet og så videre, at vi kan stå uten skyld framfor Gud. Det er nettopp på grunn av Jesu død, Jesu oppstandelse også. Så derfor, når folk også har ulike slags grunner for de blir interessert, vi kan bruke det som et springbrett nettopp for å vise dem inn til hvor de får alle de velsignelsene, hvor de får det som de egentlig har lyst på, det som de egentlig trenger, som det egentlig er best for dem, så de også kan fylle det tomrommet som er i deg på mange måter. Og så vet vi ikke, helt til slutt, i Apostlene 8, så leser vi litt om Simon, og vi vet egentlig ikke hva som skjedde med Simon. Vi leser om at når Peter har sagt til ham at hans forhold til Gud ikke er riktig, så responderer Simon med at han
han ber dem om å be for han, at det ikke må skje med han, at han ikke må komme i fortapelsen. Det virker som han på en måte responderer positivt, men vi vet ikke om det er en sann omvendelse da. Noen har kanskje gått ganske langt i sin beskrivelse av Simon, og tenker at nei, her ser vi ikke noe tegn på en sann omvendelse, vi ser ikke at den bekjenner hans, sin egen synd og så videre. Men egentlig vet vi ikke hva som skjedde med Simon der. Sånn kan det også være med deg rundt oss, som kan være interessert i den kristne tro. Bekjennere fra en viss tid også, kanskje gått tilbake igjen i verden. Vi vet ikke hva som egentlig kommer til å skje med deg. Gud kan fortsatt virke på deg, da kan virkelig skje forandringer med deg også. Og imens, før Jesus kommer tilbake igjen som konge, så er det også vår oppgave å vise deg vei til hvor de finner det de egentlig har lyst på, det som de egentlig trenger. Det er vår oppgave å vise deg at alt dette finner de i evangeliet, alt som de egentlig har lyst på, alt som de trenger, virkelig. Da finner de der. Fordi, og for vår del, i vår vandring, hvis du tenker på de gangene vi også kan fare vill i vår vandring som kristne, så er det veldig ofte også fordi at vi ikke tenker at vi finner alt vi trenger i evangeliet, og at vi ikke har alt vi trenger der, evangeliet om Guds rike. At vi søker en slags tilfredsstillelse eller noe annet utenfor dette evangeliet om Guds rike. Så det er svaret på, eller det er svaret for ikke-kristne som ønsker noe mer. Det er også svaret for oss i vår vandring, når vi også står i fare for å vandre vekk. Og se at alt har vi egentlig i evangeliet, at vi ikke trenger å søke andre plasser for å selv bli tilfredsstilt og bli lykkelige. Så skal vi be til slutt. Kjære far, jeg takker deg for evangeliet om ditt rike, og ditt rike skal knuse alle andre rike, den vondes rike, Herre. Takker deg for at vi har del i det, vi er borgere av rike, vi er arvinger til det, vi som tror på deg, og tror at din sønn er vår frelser, vår Herre, og vi forakter ikke herredømme, sånn som andre er, og bare ønske enkelt slags type velsignelse, men vi ønsker å underordne oss dette herredømmet. Og så takker jeg for at vi har alt vi trenger der, i evangeliet, i deg, Herre, og du fyller våre lengsler, våre sanne behov, og hjelp oss til å vise andre rundt oss, at det er der de finner de virkelige velsignelsene, der de finner det de trenger, og det vet de ofte ikke selv. Hjelp oss til å vise vei på den måten. Og hjelp oss også i vår vandring til å forstå det hver dag som går, at i synd, i kjødelighet, i altså andre ting som kan bli avgudet for oss, så er det egentlig bare tomhet. Det er ikke noe tilfredsstillelse der. Det gir oss egentlig ingenting. Men hjelp oss til å forstå at i deg så har vi alt, og vi har alt vi trenger. Så derfor så trenger vi ikke søke til noe annet, og vi trenger heller ikke være som Simon var, som var stolt og som ønsket ære selv, sånn som det også kan være en fare for oss. At vi også som kristne kan søke ære av andre kristne, og ønske å bli satt opp der, og la da bli våre motiv. Hjelp oss til at det ikke blir det her, at vi heller ønsker å ære deg, gi deg æren. At vi ser heller oss selv som lykkelige og heldige borgere av ditt rike. Takk deg for evangeliet. Takk for dagen i dag. Ber deg for dagen videre, møte videre. Ber om et godt fellesskap. At vi kan oppbygge hverandre, hjelpe hverandre videre på denne veien, som medborgere av riket, som arvinger her. Hjelp oss til også å vise vei for hverandre, og vi forstår hvor de sanne skattene er. At i det kan vi bli fullstendig tilfreds. I ditt navn. Amen.